Hej, vill du veta hvordan du kan vinne en av hesen bibelen og tasken så da tykker vi til enden av videoen. Giveaway i det. Hei, hjertelig velkommen til Vakurleiki.fo og i dag så vil jeg ta oss om et lære vers uttanat. Om du tog så største tid lærte et bibelvers uttanat, så var det allerede at de gikk sundagsskole eller var noen elever. Men vet du hva? Jeg skal fortelle deg en hemmelighet. At kunne lære vers uttanat. Hæ? Ja, alle mennesker kunne lære vers uttanat. Ikke bare bøtt. Øysene om du er trusjar eller eldre enn det. Alle kunne lære vers uttanat. Men det noen ting som skulle til for at vi kunne lære uttanat. Om det så skriftstø, mål, skrivning eller whatever. Det at bare noen kunne lære skriftstø uttanat likt. Alle kunne lære skriftstø uttanat. Det bare spørninger om ahua og å være kreativ og usinner innlæring. Men for at ta som hvussu vi kunne lære vers uttanat, så var det ta som hvor vi skulle lære bibelvers uttanat. Hvor lære vers uttanat? Særlig tar man her for en bok. Jeg får nevne 5 årsaker hvor vi skulle lære bibelvers uttanat. 8. At lære vers uttanat en god investering for togene som nå og mulighet. Det du lærer ur bibelene her og gjør først og videre til himmels. Det nemlig det eneste vi får vi okken her og hjørne og til himmels. Så det verst at investere i. Det stender nemlig år herrens veru i atler ever. 2. Jeg leser vers uttanat en god hjelp til en trúgvandi. Det stender I går mi ordet ut I hjertet nå, fordi jeg skal ikke synde på det her. Minnes du hvordan Jesus vann av frosting og satans? Og I øynversene? Jo, han siterer I vers ur Biblene. Satan flutjar til vi bruker svør andans. Biblene, I møter honom. Hugsa der til kjeilir eller skøyver tankar kom ut ut hødd. Så her du minivåp, vers at vinna av heson. 3. Jeg leser vers uttanat som jeg leser rå og løybøyningar uttanat. Hette det som møtt for vi til det stender år til fødemunne likt og ljøs av løymøyne. En lampa eller lommalikt viser okkur hver vi skulle støya neste fer. Det just det som Bibelen gjør for okkur trúgvandi. Ta hinn trúgvandi gøymranda ui minnene og hjertene. Hesi år som I dag anlegg til skal du gøyme hjertene. Jeg leser vers uttanat en utrolig god hjelp til å løye ånder til Jesus. Ta vi løye ånder til Jesus, så det ikke okkar år som tøtning, men Bibelen, som årgods livande og hever kraft og kvasser nekka tvi-edja svør. Hev du noen vers jeg viser overfleston ta du vittner for tøymen om Jesus? Jeg leser vers uttanat en god trost. Alt I avere skriva jo skriva okkon til lærdom, så vidt vi tålene og trøstene og skriftene djeva skulle heva vun. Vi kan komme I innskår omstøver. Her vi kanskje ikke kunne lese I Biblene. Kanskje det vi I en samtale I skolen, eller bare ute og ikke heva Bibelen til okkon. Men du har vi noen vers, noen lyfter uttanat, så kunne det være en god anmenning, trost og hjelp og innlokk for jeg tog 24/7. Nu vet jag som hvor vi skulle lære vers uttanat, så får jeg spørre, hvussu kunne vi lære vers uttanat? Jeg tror ikke vi lære vers uttanat, jeg har gusjer, så her noe gå huskott. Først, ikke til å lære et vers uttanat, men heller det være tors først, eller rikt, så si til vi god og be for tog. Si vi han at du ikke å lære det vers uttanat, for jeg tilber god. Og så det øyne kan være en god hjelp og et godt anbo. Hugsa om et vers eller vel et vers som du ikke lærer til uttanat. Kanskje versen Johannes 3:16. Vel en omsetting som du skiler og som du kan bruke daglig. Lær du 8 vers sen og tek så igjen flere vers et træt, så hver som du lærer deg. Og varsågod, det blir enda til å lese kapitler uttanat. Psalm 23, det blir øysen til å lese bøker I Bibelen uttanat. Jeg vet om flere trúgvandi, særlig for FYLG, som har lært seg kapitler og bøker uttanat. Vi tog enda malig å bruke til at evangelisere og fortelle øre mennesker om Jesus. Dømes I fangslån og øre støven her de ikke kunne ha Bibelen til seg. Så jeg fikk omtekka bøkene til Bibelen fra der, men det som du gøymer I minnene og hjertene kan ikke dekke fra der. Minst til at det ingen latter eller sjød og mat å lese verset på. Minst til at alt arbeid som du legger ut til talvist. Ta du lærer deg minnast uttanat, som også gjør det vidkommende og avhåverst og personligt for det. Vi lærer bedre og skjøtere ting som avhåvert for okkur. Vi lærer best til vi glede, avslappet og forviten. Vi lærer kladnamersker, utländsk mal og navn av fotballspillere. Og at jeg sløym, til vi talda til spennende, og til vi talda vi det bruk for det. Så noe huskott som kunne hjelpe til. Og det første du skal gjøre å lese verset vel, år for år, så at du skiler det.
Hugsa så igen att skilja innehållet i versen vid 3 orden. Tänk vi glöms Johannes 3:16, så kan vi se att de 3 orden är Gud älskar människa, eller Gud ger en utväg. Hugsa så sammanhangen i versen. Hugsa kontexten som versen ständer i. Glöms i Johannes 3:16 så vidare vet att sömman snur sig om en man som är Nikodemus. Och Jesus fortäller som religiösa och kloka mannen att ösni han och Maria frälstor. Fra sin synd för att komma till himmels. Och där blir en bära vid att trycka av Jesus. Hugsa så igen om vad verset säger om Gud och vad verset säger om människa. I Johannes 3:16 så jag vet att verset säger om människa att det förtapt mist i sin synd. Och vi såg att verset säger om Gud att Gud älskar människorna och att Gud önskar att bjerga människorna via att göra en utväg. Han sände Jesus. Hugsa så igen om det. Hugsa om tvåöver som stöv som Hetta verset snackar om. Och hugsa så igen om hur Hetta verset kan vara en användning, kan vara uppbyggande eller trösta till personligt. I Johannes 3:16 läser vi att kvart han som tror blir frälstor. Kvart han vill ösen säga och tro. Så jag kan säga att du så älskar Gud dina, att han gav sin ögonbarna son för att dina som tror att han ska inte förtäpas men hava evigt liv. Och här är en god användning till i evigt som är frälst. Så kan du spyrja, tryck vi är häson? Ja, jag trycker att Jesus dog för mina synder och jag har behan kom in i mitt liv. Så vet jag att jag är frälst. Så i verset säger det. 2. Bruka verset. För jag minnas vers så må vi bruka det och sudja det ofta. Så att jag vill inte glömma det. När jag kom då i Johannes 3:16 uttanat, det vi sudja ofta verset inramma och det var ofta läsa upp på möten. Och vi kan fortälja och förklara öron verset till vi skilja verset. Tog minnas vi det. Och för jag kunna lära nytt vers så var vi nöjt att bruka det. Sudja det och höra det ofta. 3. En matter som vi kan lära verset på ösni är att vara kreativer. Och som lika väl är uimynd. Först till där mynter och händingar i versen. Uimynd där lukt, liter, bruka alla sanserna. Tack av Johannes 3:16 som döme. Jesus, han gav faktiskt en seriög uimynd av hesen versen. Han fortalte nämligen en söv ur Gamla testamentet. Så jag var ihåg om en uimynd som lydes hesa förklaringen till Jesus. Jag ihåg att synden är en stor, önd, vemlig slanka som är bit i öll människorna. Människorna är ytra till bli usselig och vi att dödja. Gud älskar människorna och vill göra det frusk från ytren så det inte dödja. Så Gud, han gör ett medicin. Han leder Jesus dödja av en stor, jävlig träkrosse. Så det är att de som vilja kunna få medicin och bli frusk. Medicinen är blå Jesus är. De som ber Gud om hjälp och trygg få detta medicin och bli frusk. Allt kan vara döme på en uimynd. En annan mat är att säga verset härst eller rappa det. Gud älskar honom så att han gav till på. Att han som tar emot för fullkomliga salarbot. Ger tegn till verset. Jag tror inte tegnmal, men jag kan göra kroppsmal text. Så jag säger, tog så älskar jag Gud höjmen att han gav sån som hin ögonbarna för jag kvartal som tror att han ska inte förtäpas men hava evigt liv. Tegna verset. Jag fick dessa vökra myndna från en jente som heter Silvio och jag hade mynden är så vöker och lyser så väl Johannes 3:16. Så tid tegna versen som de vill minnas. Sink verset. Gud höjmen älskar jag så gav. Flashcards vid versen. Ger smakkost som du kan bli och tjocka och ha vittar i taskarna, i bussen, i baten, i bilen och lära till uttanat. Då du bor, ständer kö, eller bara sitter hemma och slappar av. Skriva där versen i ena meningen och skrivsteg i hinna meningen. Du lär bäst vid själva att skriva det. Och så blir det till att hänga korsen upp av väsenen, spekeln och ärsten när du brukar nicka till. Mammor kunde glömma hänga vers vid vaskmaskinen eller komfyren när det standa och rutta och röra sås. Och en serie av mater som jag ser att en vecka inte mer utgörs är att skriva versen i händerna. Att lära sig och huxa om dagen. Sen kan du lära verset samman vid familjen och vänner. Om flera ut dina familjer är tryggvande, så kan du lära vers samman genom en vecka eller månad vid nåttrabordet. Eller om det är 2 eller flera vänner, så kan du sätta dig för att lära din vers utanat och se det samman till det mötast. Ta sist är vi minnas 20% av de som vill läsa, 20% av de som vill höra, 30% av de som vill sutja, 30% av de som vill höra och sutja, 40% av de som vill ta sig vid ånder om, 40% av de som vill uppleva eller gera och 50% av de som vill lära ånder. Och hans procenten är inte 100% ettfrande, men allt det är super avhåvert. Här vi tog som heter att lära oss uttanat. Ja, det är flera matar. Och om tid av flera husgått som har ryggat för tikkon, så är det välkommen att dela den i under vidmärkningen.
öll kunnu læra seg vers uttanat. Til bare spurning om ikke at læra meg vers uttanat. Meira du just bruk av å læra det uttanat, lattare ver det. Hugsa om du lærde 8 skriftstre måneden, så kommer du 12 nudge hvert år. Eller 8 vikene, så kommer du 2,5 trus hvert år. Men minst til at det er bedre du 8 uttanat enn å røyne å lære seg flere sen og bare gjøre pæt. Og minst til at alt dette som jeg tar som til å ikke hjelp om du ikke røyner det, så hugsa meg vers og setter 4 lære til uttanat. Om det så teker lenger til det gjør det ikke. Hesta vikene har vi evast mer et vers å lære meg uttanat. Det sender en hjerte. Og jeg spurte oss en tikkun om tid hadde noen vers. Og tid sendte mega noen versen, og tvert der første å sende vers inn hesa fyrir våre Elsa Maria og Ester. Elsa Maria sier Hetta verset. Et for tikkere vil utan peningakærligere. Vi nøgt vi det som ditt heva. Han jo selv sagt, jeg skal alls ikke slippe der og alls ikke fra der. Og han vil med seg at dette var utrolig godt vers og lett å lese utanat. Og Ester sier Hetta verset. Han skal torska hvert tar av egen torra. Dagen skal ikke være langer. Hvert tar, skrutch eller pøyna skal være langer. Til et fyrre fjerde. Og dette var et vers som henne de gjør det vel og minner henne av himmelen. Og de kan sitte i enden av videoen her alle versene kommer i tjøkkenen, og i vanlig at de kan bruke omkring disse versene og også, dette er vers som jeg vil lære meg utanat. Annars har vi Bjørk Gjørs et så flott oppheng vi flere bibelversene. Og hvis jeg får inn av hjemmesiden og trusser linkene i under her, så kommer man litt inn og litt her de kan downloada henne oppslag. Og så nå enda så har vi hva spyrir at de kan kvart tikkere inn til vers, og hver vers at la tid å lære de utanat hesa vikene. Og jeg synes ikke at flere av som sender vers inn bruker enska bibler og damer vel å lese enska vers. Og jeg har faktisk at det er sånn cool. Så jeg får nemlig bortslåda 5 enska bibler ved 5 tasker. Og husk så cool det er at bruke hesa taskene og fortelle øren folkene om evangeliet. For God so loved the world. Og for jeg gjerast en av de 5 heldige vinnerne, så skulle du like videoet og subscribe til min kanal. Og dit lovtakker vi at trusht av linkje som er under her, og hvis ikke noen video akkurat så gjøre. Subscribe til min kanal, like videoet og trusht av linkje under videoen. Her skal du fylle e-mail og navn ut. Ja, så er vi i kappingsene. Så er vi i kappingsene. Takk for det, herre Signdikkel.